Fremskrittspartiet har kommet med til dels frodige karakteristikker av Høyre i dag, og det får vi bare legge oss på minnet. Men for å si det sånn, det går ikke så veldig tungt inn at vi blir kalt sosialistparti i denne salen. Jeg vil minne om at bompenger i denne saken og i andre saker alltid er ønsket fra et lokalt miljø. Og så kan man si at, som Fremskrittspartiet hevder, at man blir presset til å velge det. Vel, jeg tror også at man velger det fordi man ser at man får altså en bedre fremkommelighet, man får en bedre vei for næringslivet sitt og for de næringer som også skal passere strekningen. Men man får også en trafikksikker vei, og det er ikke minst viktig for veldig mange mennesker. President, E6 er en av Norges viktigste veier. Den er lang, og den går ikke minst gjennom Gudbrandsdalen i befolkede, til dels tett befolkede områder med stor trafikk. Det som preger E6, spesielt i Gudbrandsdalen, er at det er veldig varierende trafikk over året og over døgnet og over helgen. Det går fram av proposisjonen hva som er det gjennomsnittlige ÅDT, altså årsdøgntrafikk, president. Men alle vet at i perioder på året, perioder på døgnet og perioder i løpet av uke med stor utfart, så er trafikken mye høyere, og dermed er den også trafikkfarlig. Dette synes vi ikke har fått nok oppmerksomhet i denne saken. For det er også slik at det er også en av de veiene med aller høyest tungtrafikkandel i Norge. Det medfører selvsagt farlige situasjoner. Forrige gang, eller i alle fall tidligere, vi vedtok en viktig parsell på E6, så var vi hårsbredden fra å greie å få til et prinsippvedtak om å bygge smal firefeltsvei for å dimensjonere for framtiden, som ligger litt lenger fram enn akkurat den vi får beskrevet i de nyttekostanalysene som legges til grunn. Vi mener at det er en mangel ved dagens planlegging og dagens veibygging, at man ikke har organisert seg på en måte som gjør at man kan se lengre strekninger under ett, og dermed få de synergiene som er viktig for veien. Slik vi bygger i dag, så vil etter kort tid veien bli underdimensjonert i forhold til den trafikken vi ser vil komme. For det er jo også slik, president, at en ny vei og nye forutsetninger for trafikken skaper også trafikk. Ja, det er faktisk hensikten med veien, at man altså skal føle seg tryggere og bruke veien. Så når vi i Høyre har en mindretalsmerknad i denne saken, president, så er det først og fremst fordi at vi henviser til at vi mener grensen for når det skal bygges smal firefeltsvei, som altså er en kjent kategori, den bør ligge på 8000 kjøretøyer i døgnet og ikke 12000 som i dag. Da ville vi bygget denne strekningen med smal firefeltsvei. Vi støtter dermed innstillingen, president, som saksordfører redegjorde for, og det går på finansieringen og opplegget rundt det. Den løsningen som er valgt er jo ikke voteringstema i dag. Den støtter vi altså ikke, og mener at denne organiseringen som vi nok en gang foretar, er en del av et sånt, litt sånn klattvis måte å bygge vei på, som jeg vil anbefale at regjeringen tenker seg om på nytt og kommer til Stortinget med andre måter å gjøre dette på, både på E6 og andre veistrekninger.